öppen är det? Liten där. Jag var lite tacken i där sten. Så det är en bild som har florerat på Instagram med vidare. Och så var du har logoen. Är det med offensivkameran i bakgrunden eller är det någon som varit i bakgrunden? Det vet jag inte. Så da har du videre fly på Leknes flyplass, ja. Og så har du denne logoen, sant? Til videre. Og så er det akkurat som det et eller annet som kommer i bakgrunnen. Åja. Oh, og det er liksom en naturlig forlengelse av logoene. Ja, nei, det er ikke jeg. Nei, må du legge det ned og passe? Jeg skulle jo filme deg. Bare med toppen. Tenk at. Ja, det er bestandig mye fluer. Nå må vi se på utsikten. Det må være søvedritten som gjør det. Så i fjor då har vi Mars flagg og kake. Ja, det var her dere var. Feirer vi bursdagen på 1.10. Ja. Det må vi finne.